Jeg tror vi bare setter i gang her. Så først, kjempeflott at du ville være med, Torkel. Men gjestelista i dette Bitcoin-kurset, den blir jo bare bedre og bedre. Ny utenrikskorrespondent, så vi jo ekstremt interessert i å høre hva som skjer i El Salvador ved tiden. Men først må du kanskje presentere deg litt nærmere for studentene. Det gjør jeg gjerne. Ja, jeg veldig hyggelig å ha på invitasjonsveien. Veldig hyggelig å være her. Og veldig hyggelig ikke minst å være kursets første utenrikskorrespondent, så vidt jeg vet. Ja. Torkel Rogstad heter jeg. Akkurat nå så befinner jeg meg i El Salvador. Vanligvis så befinner jeg meg i Oslo. Jeg jobber som, IT-utvikler i de ulike firmaer opp igjennom. I alle liksom voksenjobbene jeg har, så er det relatert til Bitcoin på en eller annen måte. Så jeg har vært innom et firma her i Norge, Bitspace, for et par år siden. Jeg har jobbet med strømmetjenester for data over Lightning-nettverket i et amerikansk firma som heter Shortbits. Så har jeg også jobbet et par år i Arcane Crypto her i Norge. Nå jobber jeg dessverre ikke lenger i Arcane Crypto, for det er litt sånn mellom ting. Det er jo pønsel på noe hendt som ikke er helt klart helt ennå. Men det er i hvert fall IT-utvikler som jeg jobber med som dagligste. Så jeg har jobbet med tekniske løsninger rundt Bitcoin. Jeg har vært med på å lage Bitcoin-lommebøker, både litt gammeldags Bitcoin-lommebøker, hvor man sender bokserte transaksjoner, og så har jeg vært med å lage betalingsteknologi og betalingsløsninger for Lightning-nettverket. Ja, så det er i hvert fall noe av det jeg jobber på, men de siste 3,5 årene da, så blir det her med Bitcoin på en eller annen måte. Tida flyr, det er hvert å tenke på, men sånn er det. Og så bestemte jeg meg når denne loven ble banket gjennom i juni, eller hva var det det? Det annonsert, både loven ble både annonsert og banket gjennom i juni i år. Relativt kjappe og raske politiske prosesser her i dette landet, som kommer tilbake til litt senere. Når loven ble banket gjennom, så sa de at det er 90 dager til, så skal dette tre i kraft. Det var da 7. september, noe som var på tirsdag. Da tenkte jeg at det må jeg nesten få meg. Så man vet at Berlinmuren skal falle noen uker før Berlinmuren faller. Så hallo, da må man jo reise ned og se Berlinmuren falle. Så det er i hvert fall jeg kom ned hit da, for søndag. Så var det den store bytten dagen på lørdag. Så jeg er med på det på tirsdag. Så har jeg hengt rundt her siden. Så det vi har snakket om da, så har vi snakket om at jeg skal kanskje prate en cirka halvtime tid. Jeg tenkte kanskje holdt på med det frem til sånn kvart på 3 norsk tid. Klokka her er 6:15 for øvrig, så det er litt sånn tidsforskjell mellom her. Jeg tenkte også at vi kunne prøve oss bare for å bevise at jeg både er på beachen og at det er Bitcoin, så kunne jeg prøve å ta en liten trapprunde her. Så jeg har også blitt med her eller jeg har også logget inn på Zoom på telefonen. Så det jeg kan prøve å gjøre her, er at jeg kan prøve å mute lyd og video på Mac'en jeg er på nå. Så jeg prøver å flytte opp telefonen, så får vi se om teknikkjudene følger med. Så da er jeg tilbake her om 2 sekunder. Hei sånn. Kan dere både se og høre meg nå? Skal du skrike ut når du ikke kan det? Nei, det var faktisk enda bedre bilder nå. Det er ok, men det er godt. Da går vi altså nå gjennom denne slags restaurant på, eller slags, en slags restaurant for å fortelle. Nå må vi se, og her ser vi biten. Akkurat relativt lite beach, fordi vannet ligger over her. Her ser vi altså, det vi ser utover her, og da altså på samme måte oppover her, det er rett og slett
en bil. Dette langs hele kysten her så ligger det små surferlandsbyer opp etter relativt tett og radig. Denne landsbyen det nå et relevant, den strekker seg litt opp og ned på begge sider. Men dette på beach-delen av det, så skal jeg også bevise at det faktisk bitcoin her. Nå går jeg tilbake inn i... Skal vi se, nå går jeg tilbake inn i det litt mer mørkt. Där måste man nog kanske om vi får kontakt igen. Ska vi se. Hej så. Ja, vi måste lägga ett ögonblick. Vi måste där. Där har vi dagens första tekniska utmaning. Som sagt, nätkopplingen här är lite sån halvvägs säker. Men det jag har försökt att visa det här är om du ser det tillbaka men här ser du kanske att det är någon bitcoin. Ser du det jo? Bitcoin-plakat, Bitcoin QR-koder. Dette her er resepsjonen på hotellet. Dette er en ganske vanlig syn rundt i ting i den landsbygda. Særlig da denne plakaten her, den ser man veldig mye. Jeg vet ikke om du prøver å se hva som står der. Her står det altså fryktelig vanskelig å vise en sperre. Bitcoin Beach står det her, og så en QR-kode. Dette her er da... Bitcoin Beach er på en måte navnet på det lokale Bitcoin-initiativet. Og ikke alle, men de fleste, vil jeg si. De fleste av butikkene, hotellene og restaurantene her nede er på en eller annen måte med dette Bitcoin Beach-prosjektet. Hvis jeg da finner frem Bitcoin Beach-appen på telefonen min, hvis jeg da finner frem Bitcoin Beach-appen på telefonen min og skanner den QR-koden, så åpner det en side på den appen hvor jeg kan kjempeenkelt sende dem penger, sende dem bitcoin. Det er sikkert og det ser man for kjempesmå butikker som er litt nærmest bare små høl i veggen, ikke sant, som er at det er et relativt fattig land vi er i. Det er en ganske surrealistisk ting å se liksom, husbygd liksom, med bølgeblikk, og de har på en måte fryktelig infrastruktur, men bitcoin QR-koder. Det har det. Det er en ganske, ganske spesiell ting. Det kan dere, jeg la ut noen bilder av det på Twitter-profilen min. Det er nesten den enkleste måten å se det på, men jeg prøver å legge ut litt bilder fra mens jeg har vært her. Jeg tror jeg skal prøve å hoppe tilbake til Mac'en nå. Det er litt lettere å se notatene mine og være her med et litt mer stabilt kamera. Da gjør vi denne hoppeleken en gang til, så er jeg straks tilbake. Sånn, hei. Da tror jeg at jeg er tilbake her. Ja. Det er da, du skjønner liksom ikke helt sånn. Det er samme når han der godeste Erik Dahl skulle ha sånn livestream inn til følgerne sine i Norge, så var dette litt vanskelig nede fra samme. Men vi prøver for oss. Men jo, jeg har jo da, som jeg snakket om, så er jeg da nede på stedet til Bitcoin Beach, og det er da i en landsby som heter El Zonte, her nede i El Salvador. Det ligger ca. 50 kilometer utenfor hovedstaden, langs med kysten. Etter hva jeg har skjønt, en ganske sånn typisk liten søvn i salvadoriansk kystby. Jeg har hørt at det bor en sånn 2-3 tusen mennesker der. Det er nesten sånn det fremstår som litt mindre i virkeligheten. Men det er på en måte vanskelig å få avkreftet eller bekreftet de tallene. Men 2-3 tusen mennesker der var jeg på tørre. Og er det hele tatt et veldig, veldig ordentlig sted. Og her har du drevet en bitcoin ganske lenge. Her har du drevet en bitcoin helt siden 2019. Da var det en amerikaner som heter Michael Peterson som reiste ned dit, og han, hva jeg har skjønt, så reiste han egentlig ned dit for å drive med surfing, og hadde egentlig ingen ambisjoner om å introdusere noen bitcoin til verken i landsbyer eller et land, for det er jo fryktelig mye surfeturister her. Det er stort sett det på en måte denne byen er kjent på. For eksempel det hotellet jeg byr på nå heter da Olas Permanentes. Det betyr
alltid bølger eller permanente bølger på spansk. Men jeg leste den i 2019. Etter hva jeg skjønte, falt fantastisk på det stedet med en gang. Jeg fikk I tillegg en annen person med seg på laget. Ukjent nøyaktig hvem det men det en annen person som bestemte seg på å donere litt bitcoin for å starte et sånt bitcoin-community-prosjekt her nede. Så vi startet I 2019. Har reist ned hit, gitt ut bitcoin til lokalbefolkningen, prøvde å fortelle dem og undervise dem, fortelle dem om hva, hvorfor det hensiktsmessig, for dem å ta I bruk bitcoin her, hvorfor skal vi gjøre det. Og det det hele tatt et veldig organisk prosjekt. Det veldig gøy når man går rundt her nede I bygget, ikke sant? Overalt hvor du så, så ser du bitcoin-logger, du ser bitcoin-klistermerker, du ser bitcoin-QR-koder, du ser ansatte ha t-skjorter med bitcoin bak på ryggen og det hele tatt. Så de har brukt ganske lang tid på dette her, ikke sant? De har en ting av det selve bitcoin-aspektet, men de driver også mer generell som generell undervisning I egentlig ganske mange ting her nede. De har satt opp et lokalt kontor, som de kaller for Hope House, hvor da dette Bitcoin Beach-teamet har kontoret sitt, men hvor de også driver med, engelske timer, de driver med undervisning, liksom, helt som grunnleggende personlig økonomi og finans, de hjelper folk med hva det skal være av ting de trenger til hverdagen. Så det på en måte et prosjekt som handler mye om å bygge et lokalmiljø, som handler mye om Bitcoin, men som også handler overraskende mye om andre ting. For eksempel her da, første hele dagen da jeg var her nede på mandag, så fikk jeg lov til å bli med en av disse karer som driver Bitcoin Beach. Jeg fikk lov til å bli med han ut på en annen surfer landsby som ligger litt lenger nede, hvor de også prøvde å spre dette prosjektet. Fascinerende der, så de samlet masse unger på landsbygda. Og så snakket de litt om Bitcoin, og så snakket de egentlig fryktelig mye om veldig mye annet. Primært annet. De snakket med disse ungene om hva det dere drømmer om å bli når dere blir store, og hva dere aspirerer til, og hva utfordringer I hverdagen. Og det på en måte en ganske sånn nesten litt rar øvelse sett med mine øyne, hva jeg hadde helt forventet, men det I hvert fall fascinerende å se. Det kanskje også det de må gjøre hvis du skal prøve å bygge noe som har lokal forankring. Apropos dette lokal forankring, jeg tar meg litt videre til hvordan det I hovedstaden, San Salvador. For dette en veldig spennende kontrast, ikke sant? I El Zonte har den organiske prosessen. I San Salvador det ikke organisk I det hele tatt. Her det altså da presidenten, som for noen måneder siden, ut av så å si det blå, så å si ingenting, bestemte at nå skal vi introdusere bitcoin som offisiell valuta I El Salvador. Så I hovedstaden så det jo ikke den samme stemningen I det hele tatt. Du ser ikke bitcoin QR-koder overalt hvor du går, du ser ikke bitcoin klistermerker overalt hvor du går, og du har ikke på en måte totalmuligheten over å være kjent med bitcoin. I San Salvador så det helt annen approach, ikke sant? Det en overplan ned approach. For å illustrere litt det, da. Det nesten her, altså I El Zonte, så det nesten så jo mindre sted du går til, på en måte, jo mer low-tech sted du går til her, jo mer sannsynlig det å ta bitcoin. I San Salvador det omvendt. I San Salvador så har vi prøvd å betale med bitcoin, ikke funnet sånn kjempemange steder som lar deg gjøre det helt ennå. Ikke at vi klart å gjøre det på Starbucks, McDonald's, Pizza Hut tar bitcoin, den største varehuskjeden I landet tar bitcoin, vi var på Omnisport, som visst den største elektronikkjeden I landet. Det på en måte mer at jo større bedriften jo mer sannsynlig den tar bitcoin. Ja, de har ropt å stable teknologiske løsninger på beina, og de har på en måte den kapasiteten som trengs for å faktisk ta I bruk ny teknologi. Så det en utrolig, utrolig sterk kontrast mellom de to. Det blir veldig spennende å se hvordan de klarer å på en måte forene den der grassroots community approachen I et sånt det, med det vi har sett så langt I San Salvador, som den big corporate approachen. Men så hvilke andre spor ser vi av at Bitcoin har blitt det offisielle valuta her nede? Myndigheten har lansert en Bitcoin-lombok, som heter Chivo Wallet, som en app du laster ned på telefonen din. Den får dessverre ikke lastene, for da må man være salvadorianer, eller du må ha først må du ha tilgang på salvadoriansk App Store, og så når du har logget inn der, så må du til og med ha salvadoriansk ID. Den får ikke jeg brukt, dessverre. Men det da en Bitcoin-lombok styrt av myndighetene, hvor du både kan sende on-chain Bitcoin-betalinger, altså den gamle Bitcoin-betalinger, og hvor du kan sende de moderne Lightning-betalingene.
alle salvadorianerne som laster denne appen får $30 i bitcoin som en sånn velkomstbonus. Det som litt viktig å få med seg her med denne appen at du har jo, vet ikke om dere kan snakke om dette her, men man har på en måte flere typer bitcoin-lommebøker. Du har bitcoin-lommebøker hvor du selv kontrollerer de private nøklene. Hvor det på en måte er du som sitter på bitcoinene dine, og så har du bitcoin-lommebøker hvor det andre som sitter på de private nøklene for deg. Chiva da et eksempel på på den siste da, hvor det andre som sitter på nøklene for deg. Hvis jeg tikker noen spørsmål, jeg tror bare sånn for å gjøre det enkelt, så har vi spørsmål sist, men jeg bare sender inn spørsmål i chatten etter som jeg sier noe det blir på, så skal vi prøve å raske gjennom gjøre det på slutten her. Igjen som en Chiva wallet da, så er det på en måte noe sånn som myndighetene har veldig mye kontroll over, ikke minst kan se hva man bruker pengene sine på, så der er det en del personvernsutfordringer, og der er det en del ting man kan på en måte være litt sånn være litt opps på da. Men det går selvfølgelig også an å bruke wallets som, hvor du har de private nøklene. Det er jo det vi har gjort når vi har vært på butikken, ikke sant? Jeg har betalt med ulike apper på telefonen min. Jeg har betalt med Bitcoin Beach Wallet, som er en egen utviklet wallet her nede. Det er da et eksempel på den sistnevnte hvor det er andre som sitter på privatnøklene. Men jeg har også brukt Moon, som er en app på telefonen min, hvor jeg selv sitter på privatnøklene. Jeg har brukt Zeus, som er en app på telefonen min, hvor jeg sitter på privatnøklene. Det er noe av det nydelige her. Systemet er interoperability på engelsk, at systemene fungerer på tvers av systemer, ikke sant? Fordi Bitcoin er en åpen monetær standard. Men appene fungerer på ulike måter, og alle appene kan komme til sammen og snakke på samme måte. Så det er ganske kult. Utrolig viktig, da. Ja, veldig, veldig viktig. Myndighetene har også satt ut noen sånne minibanker rundt omkring i landet, også med dette Chivo-brandet, hvor de har satt ut et par hundre minibanker landet så langt, og opprettet 50 vekslingskontorer. Tankegangen her at man skal kunne komme til disse maskinene, enten sette inn fysiske dollar og få bitcoin ut til telefonen din, eller andre veien, at du kan sende bitcoin til maskinen og få ut fysiske dollar. Så det prøvde vi. Det fikk jeg lov å gjøre, selv om jeg ikke var salvadorianer. Så jeg dyttet inn $30, så fikk jeg ut bitcoin på telefonen. Foreløpig var det kun over on-chain, ikke over Lightning, men jeg kanskje lov å håpe på at jeg også kommer på Lightning etter hvert. Så det var jo kult. Vi fikk dessverre ikke testet den andre retningen med å sende bitcoin til og få dollar ut, fordi det var, enten man var siden tom på set eller relativt det var. Det er ganske tydelig at det er ganske mange systemer som har en del voksesmerter og har en del sånn barnesykdommer. Det er mye som fungerer sånn halvveis foreløpig, hvor det kanskje er lov å håpe at det skjer noe til å hende. Myndigheten har også opprettet et sånt vekslingsfond for å gå frem og tilbake mellom bitcoin og dollar. Fordi et viktig poeng til myndigheten har vært at i utgangspunktet så må alle næringsdrivende godta bitcoin som betalingsmiddel, men ingen skal bli tvunget til å ta den kursrisikoen der med bitcoin. Så innebygd i dette Chivo-systemet, så kan næringsdrivende velge at hvis de mottar bitcoin, så automatisk veksles det til dollar. Så tanken er at du tar ikke noe prisrisiko, fordi vekslingen skjer jo med en gang. Så er dette vekslingsfondet da, som myndighetene har opprettet, sånn som mot skal stå for kapitalen som trengs for å gjøre de vekslingene. Og det samme ser vi her nede, to sånne store løsninger jeg har sett bedrifter bruke er OpenNode, som er et amerikansk firma. Jeg har også sett flere firmaer bruke Ibex Mercado, som er en guatemalsk firma. Det var faktisk så heldig at jeg fikk snakke med og ut på middag for et par dager siden med en av de som driver det, så fikk hørt om interessant der. Han fortalte da at de har selvfølgelig også veksling da, innen byen sin tjeneste. Så foreløpig har de fleste som har blitt satt opp på løsningen til Ibex Mercado, og de fleste av næringsdrivende valgt å konvertere alt dollar med en gang. Det blir også spennende å se hva som skjer der. Liksom. Kommer næringsdrivende til å fortsette å foretrekke og ende opp med dollar inn på konto, til syvende og sist? Eller er det noen som foretrekker kanskje å ha noe av det bitcoin, eller foretrekker alt i bitcoin? Det er såpass tidlig enn at det er vanskelig å si, men det blir veldig spennende å se. Det har også blitt snakket om at banker må støtte bitcoin-veksling her nede. Der ble det sluppet liksom en sånn 1000-siders PDF med reguleringer 2 uker før det ble innført, så veldig mye har vært en del i siste liten. Etter hva jeg har skjønt, er det litt uklart nøyaktig liksom, hva bankenes råd for dette skal bli. Men det har blitt snakket om at bankene på en eller annen måte skal få ta del i systemet her også. En annen sånn utenomgodt her. I går så jeg plutselig en reklame for
for den største teleoperatørene som reklamerte med at de solgte bitcoin. Så det sånn interessant å se det plutselig. Ok, det var noe jeg ikke så for 5 dager siden, men det så jeg nå. Jeg hører også historier om folk som da jeg kom hit. For eksempel et av de andre hotellene på andre siden, jeg tok ikke bitcoin da jeg bestilte billetten. Men da Erik, han jeg reiste med, da han kom hit for noen dager siden, jeg tok det bitcoin. Det liksom hele tiden utviklinger her da. Jeg tenkte å snakke litt her om... Jeg ble med på callen her 10 minutter før oppsatt tidsvenn, og så at du snakket litt om på en måte basics of lightning. Så jeg vet ikke om er det noe jeg også skal si noe om, eller er det kanskje at jeg hopper over det punktet? Du kan hoppe over det, og heller snakke om litt hvordan dette her fungerer. Altså, Strike, ja. Altså Jack Mallers har jo vært en viktig person her, og Strike er jo en viktig samarbeidspartner for myndigheten. Kan du si litt om det, kanskje? Ja, det ganske interessant, fordi det var jo da når dette ble annonsert, ikke sant? I mai så var det jo Jack Mallers som var på scenen og snakket om dette her, og det virket veldig som om Jack Mallers skulle ha en kjempesentral figur. Men etter hva jeg har hørt, så er han faktisk ganske ute av det akkurat nå. At man ser veldig mye sånn Strike-plakater rundt omkring i eller sånt det her, og etter hvert sånt er Strike som deles en av de mer nedlastende appene. Men for det er en stund siden Jack Mallers har vært der, etter hva jeg har hørt, at han på en måte noe meldte seg ut. Han jeg snakket med i går, eller han jeg snakket med her om dagen fra dette guatemalanske selskapet, hadde noen mistanker om at Jack Mallers hadde kanskje fått noe politisk press på seg. Han var litt usikker på om det var politisk press fra El Salvador eller politisk press fra USA, eller kanskje begge nede, den veien. Men det så veldig overraskende her nede, at på hvor lite man har hørt om Jack Mallers og Strike etter at dette faktisk ble implementert. Og det er også det etter hva jeg har klart å grave til hvem som står for de tekniske løsningene på Chivo-systemet, og hvem som står for de vekslingene og alt sånt, så er det da et amerikansk firma som lager selve miljøbankene, så er det et guatemalske firma som lager mye annen teknologi, og derfor er det andre firma som lager mye annen teknologi. Men jeg har foreløpig ikke hørt noe om at Strike har en direkte involvering, og det var også jeg veldig overrasket over, jeg hadde forventet det jeg også. Dette her er også et land med et ganske sårbart politisk system, hvor det er mye bakgromdeals, hvor jeg tror det er en del korrupsjon, og det er liksom... Hvis det har vært noen politiske hestehandler som har ført til at noen blir byttet opp til stilliten, vil det på en måte heller ikke overraske meg noe særlig. Kan du kanskje også si litt om det også, når presidenten her nede, han Nayib Bukele, det er jo han er enormt populær her nede. Altså lenge før Bitcoin også. Han har noe sånt som 70% på han i valget. Han har 75% i nasjonalforsamlingen. Så når han da bestemte seg for at nå skal banke gjennom Bitcoin, så ble Bitcoin banket gjennom. Det var ikke noe å si på det. Han er veldig populær, men han er også ganske kontroversiell. Han er autoritær. Han er ikke spesielt glad i media. Han har snakket en del om på domstolene, både i høyesterett og i lavere instanser. Og har nå bare for en drøy uke siden, så annonsert han at han vil stille til gjenvalg. Det er noe man egentlig ikke kan gjøre i El Salvador. El Salvador er det bare du er president i 5 år, og så må du vente i 10 år før du kan stille på valget nytt. Han mente at nei, dette her var, her er noen feiltolket loven. Så tok han en runde på det høyesterett, og så åpnet høyesterett for han kan stille til valget igjen om 3 år. Så han er på en måte, han er kanskje et mors beste barn her, og han har kommet fra en veldig rik familie med forbindelser i de fleste deler av næringslivet. Som du kan også på en måte det er, tenker jeg, noe er litt sånn viktig å ha med seg her også når vi snakker om Bitcoin i El Salvador, at det er veldig gøy med Bitcoin i El Salvador, og det er veldig fint på vegne av salvadoranske folk, og de har mulighet til å koble seg på et åpent og fritt og tilgjengelig finansielt system. Men man må samtidig ikke glemme at her sitter en kar på toppen som kanskje ikke har de aller beste hensiktene i alle spørsmål. Jeg har for eksempel hørt at under covid-pandemien så har store deler av covid-helseresponsen vært drevet av private, men med sterke tilknytninger til Bukele. De har tjent, altså familiemedlemmer av Bukele har tjent enorme mengder penger på det med covid-behandling og covid-testing. Kanskje noe lignende skjer med Bitcoin. Man vet ikke, og jeg sier ikke at jeg vet at det vil skje heller. Jeg tenker at det er noe som er ganske viktig å ha litt øynene opp for her. Pass på at vi ikke sitter her og hyller en person som kan gå inn i historien som en diktator. Han kan også gå inn i historien som en ekstremt visionær mann. Han tok et viktig løft for El Salvadors økonomi. Men det er noe med dette her med at det kan vi først se etterkant, det kan vi først se noen år. Så det blir spennende å se. Og så kanskje litt også si litt om hva folk synes her nede, da. Fordi
som sagt, dette her El Zonte en veldig liten landsby. Her har det vært mye bitcoin. Her folk med på dette her. I resten av landet det ikke så mye bitcoin forløpig, og de aller færreste kan noe særlig om bitcoin. Jeg er fryktelig dårlig spansk, så det litt dumt. Folk har snakket litt engelsk, men jeg har prøvd å spørre litt folk jeg møter. Og liksom gjennomgangstonen at folk kan veldig lite om bitcoin. De aller, aller, aller fleste har ikke fått seg noe bitcoin enda. Men det som ganske kult å se, at det en veldig, kanskje noe reservert, men samtidig en veldig tydelig interesse for dette her. På en måte standardsvaret, når jeg spør om, har du bitcoin, så standardsvaret, nei, det har jeg ikke, men jeg kommer til å skaffe meg det. Jeg kommer til å laste appen, jeg kommer til å teste ut. Så det fått kult å se, det at det en interesse her nede. Og noe annet også, kan det være at jeg har vært litt i spesielle kretser, men noe som for meg virker ganske tydelig også, at det en ganske sånn stor entusiasme rundt dette her med at El Salvador først i noe. El Salvador blir nevnt i nyhetene, og det handler ikke om drap. Ikke sant? Dette her jo landet som ellers i verden har verdens høyeste drapsrate. Det kanskje det man som oftest hører om El Salvador om. Men her det på en måte, synes jeg, en sånn entusiasme og spor her, og at det her det man på nære nyhetene fordi man gjør det innovativt, fordi man gjør noe nytt, og fordi man gjør noe kult. Og det også veldig på en måte ganske vakker ting å tenke på, da. Synes jeg. Det jo en slags kinistrik omdømmemessig, da, i hvert fall i visse kretser. Nå jo ikke alle som like begeistret for innføringen av bitcoin. Du har jo IMF og de store organisasjonene, så ser vi skepsis på dette. Men interessant nok, da, som du sier her, så kan IMF og Verdensbanken være kjempe negative, men interessant nok så en sånn, jeg husker dessverre ikke navnet denne banken, men det en sånn slags lokal verdensbank i Sentral-Amerika, en sånn samarbeidsorganisasjon i Sentral-Amerika, de ganske positive. Ja. De har vært sånn reservert positive de også, men de som vært ok, her det spennende, vi ser at det noe nytt, vi får se hvordan dette går, men på en måte vi skal liksom ta en forsiktig, positiv holdning. Så det liksom litt humor og kanarie også da. Veldig spennende å se hvordan det går. Men jeg skal kanskje bare si litt om dette her med også at, jeg var litt inne på det, dette jo et fattig land. I hvert fall utenfor hovedstaden. Men også i hovedstaden kan det ekstremt store sosiale forskjeller. Liksom. Deler av hovedstaden er helt på linje med det du ville sett i Norge. Mens andre deler er ikke sant, kanskje ikke helt slum, men i hvert fall liksom, med slum preget. Også her ute på landsbygda ikke sant, så er det jo folk bor i børgeblikt hus, og det på en måte relativt kummelige kår. Også igjen, 70% av salvadoranerne har ikke bankkonto. Det var et spørsmål som er stilt her i chatten, men de aller fleste har mobiltelefon. Det dekning stort sett overalt hvor jeg har vært. Ganske dårlig dekning, men samtidig dekning, en slags kjip 3G. Men det er interessant det at du har da befolkning hvor de aller færreste har bankkonto, men de fleste har mobiltelefon. Og det jo egentlig kun det du trenger for å komme i gang med bitcoin-økonomien, ikke sant? Last en app eller to på telefonen, og så du ready to go. Og du trenger ikke reke deg inn på et fysisk bankkontor og snakke med en byråkrat og få deg kommet og stemple 14 dokumenter, på en måte. Men særlig akkurat det aspektet som er ganske fascinerende, at du har et land som en økonomisk bakhjelig på veldig mange måter. 70% har ikke bankkonto, 25% av bruttonasjonalprodukt i El Salvador. Ja. Primært på landene som bor i USA. Ikke sant? Det også ekstremt avhengig av penger utenfor, hvor ofte er store avgifter. Så på en måte vi bare en liten flikk på bryteren, så tar man altså ut. Men du gir dem en mulighet å komme seg ut til denne bakhjelige, og inn fremtiden mottas fra utenfor. Tidligere samme år, og i stedet for at Western Union tar 2% og tar 4 dager, og du må reke deg inn til et Western Union-kontor som 4 timer, så du gjør dette sekunder, ikke sant? Det har også sett en ganske stilig video av en nederlandsk journalist her nede. Han indikerer at han har kode på skjermen, hvor det stod som send litt en til kollegaen New York til
satte kreikoden, og den nederlandske journalisten gikk. Penger å gjøre gjennom tradisjonelle kanaler. Her går den med bitcoin, og det nesten helt uten avgift. Det et problem med lyden nå, Torkel. Ja. Kanskje du begynner å vakne de rundt deg? Da fikk jeg gårde, og den har blitt vakt på... Nå har jeg, kan dere høre meg nå? Jeg har akkurat slengt meg over på mobilnettverket mitt i stedet på Wi-Fi. Litt bedre, ja. Litt bedre, ja. Ok, vi prøver. Ja. Jeg kommenterte bare at nå har jeg også tida, ikke bare av dårlig lyd, men tida løper litt bra også. Så jeg tenkte kanskje at hvis det noen spørsmål, så det kanskje et greit tidspunkt å ta det på nå. Ja, så da må jeg bare stille spørsmål til Torkel. Utover det de alt har spurt om. Det jo, du var jo inne på, det jo utrolig spennende, og det dristige eksperiment de dreier i gang, og det særlig interessant det der med bottom-up og top-down, de to perspektivene. Men hvor stor innvirkning har El Sonte hatt på beslutningen om å ta i bruk bitcoin? Vet du noe om det? Det har jo... Altså, han og jeg bruker det, en ganske lite transparent mann, som har liksom ganske... Jeg tror ikke det, for det mange som sliter litt, man tolker nøyaktig hvor ting kommer fra. Men han nevnte jo en sånn til Bitcoin Beach i den talen han holdt, han annonserte dette her. For meg virker det også ganske åpenbart at det liksom... Det var her dette her startet. Jeg tror ikke noen i El Salvador hadde snakket om Bitcoin hvis det ikke var for El Sonte. Og det er altså det inntrykket jeg får fra de salvadoranere jeg snakker med. Alle de er på en måte veldig tydelige på at El Sonte var begynnelsen. El Sonte var liksom inspirasjonskilden her. Alle er på en måte... Jeg tror El Sonte er relativt velkjent i landet her, som liksom det rare stedet hvor Bitcoin startet. Så det skjer ganske klart det. Så jeg har også tikket inn i flere spørsmål her. Dette mobildata og mikrofonene svarte vi på i stad. Kommer det ringvirkninger på naboland? Eller hva synes naboland om innføringen? Hva naboland synes om innføringen, det vet jeg dessverre veldig lite om. Beklager at jeg bare den er nesten hoppet over, men om det kommer til ringvirkninger. På naboland er et godt spørsmål. Jeg tror kanskje det kommer til mest ringvirkninger på, er jo land som er i litt samme situasjon som El Salvador. Så El Salvador har jo da ikke hatt egen nasjonalvaluta. Det har vært på dollaren frem til dette, og det er fremdeles på dollaren nå, parallelt med Bitcoin. Jeg tror den typen land generelt, uavhengig av nabolandet eller ikke, kan være det mest aktuelle her. Land som er prisgitt amerikanske finansielle påfunn også, uten å kunne styre sin egen valuta. Og som kanskje har infrastrukturelle finansielle systemer, er avhengig av å motta penger fra utlandet. Det tror jeg på at det er hotspots og så etter. Har noen utenlandske kryptobedrifter startet opp i landet? Det har jeg sett flere snakke om. Jeg har sett at Binance snakket om at de skulle gjøre det. Strike har et kontor her. Jeg har hørt, liksom, både sett på Twitter og hørt fra andre at det har vært liksom, mye top dogs fra ulike kryptobedrifter her i landet og gjort ting. Men det er på en måte sånn, igjen, det er liksom, det er relativt lite transparens her, og det er relativt vanskelig å få vite om ting før de plutselig bare skjer. Det er på en måte sånn, det tiskes og viskes sammen, men det er på en måte vanskelig å vite noe veldig konkret. Gikk det greit å reise til på tanke på koronarestriksjoner? Det gikk egentlig overraskende greit, utenom at jeg fikk ikke lov å reise gjennom USA, selv ikke i mellomlanding i USA. Det er sånn skittende europæere som drar med oss både covid og andre farlige ting, så det får vi ikke lov til. Det måtte jo bli en sånn der heidenlandes omvei via Mexico og Paris og hele pakka. Så det tok gyselig lang tid, men utover det så gikk det helt fint. Jeg måtte ha med en negativ koronatest, men det var det. Du nevnte det litt i sted, men er folk flest positive til Bitcoin? Har du vært utenfor en sånn og hørt noe befolkningen andre steder? Ja, positiv, negativ. Jeg har enda ikke møtt noen som er direkte negative til Bitcoin. Det har jeg enda ikke gjort. Det har vært noen protester i hovedstaden mot dette her. Interessant nok, blant annet på tirsdagen, så var det ca. 1000 mennesker som protesterte i hovedstaden utenfor Justisdepartementet 3.
men interessant med disse protestene har vært at jeg var der dessverre ikke selv, men det var jeg hørt av folk jeg har snakket med som har vært der, at disse protestene her vel så mye protester mot Bukele, kanskje så mye som protester mot Bitcoin. Bukele en veldig kontroversiell figur, og Bitcoin utrolig tett klistret opp til ham som politisk prosjekt. Så var blant annet en nederlender som også bor på et hotell som reiste bort til å prate med dem, og han sa at folk der kunne, de som protesterte mot Bitcoin, de kunne ingenting om Bitcoin, de kunne relativt, eller ingenting om hva dette egentlig var de protesterte mot, og derfor det betyr at det var en anti-Bukele protest. Så jeg vil si at det er veldig få som direkte negative. De aller fleste på en måte, hva skal man si, avventende, men kanskje forsiktig positive. Og så er det da, for eksempel, gjelder sånt, noen sånne, en del sånne Bitcoin-nisser som er veldig positive. Vi har vært i helt sånt, vi har vært i San Salvador, hovedstaden. Jeg har dessverre ikke fått, så har vi vært da i et par andre små byer langs med kysten her nede. Og har dessverre ikke fått vært så veldig mange andre steder i landet enn det. Har man noen tall på hvor stor del av omsetningen som benytter Bitcoin? Ja, det er dessverre det er disse tallene og disse konkrete tingene som jeg skulle også veldig gjerne likt å vite det. Men der er det lite foreløpig. Det man har konkrete tall på er jo... Bare en veldig stor... Ja, det er litt å bølge kaffe her nå. Det man har konkrete tall på er jo hvor mange som har lastet appen. Jeg tror de fikk den sånn som en par millioner nedlastninger av den Chivo-appen den første døgnet. Såpass mye at de måtte skru av appen helt i begynnelsen, og så rullet den forsiktig ut igjen. Så først måtte de rullet den først ut til liksom, Huawei-telefoner, så til Samsung, så til iPhone, så til ulike Android-modeller. For å på en måte ikke overbelaste serverne helt. Og El Salvador har vel til sammen kjøpt 550 bitcoin, tror jeg, så langt. For å da kunne gi det videre ut til innbyggerne igjen, da. Men der igjen, ikke sant, dette her er tall som Bukele deler på Twitter. Altså, dette her er på en måte ikke SSB i El Salvador som legger ut offisielle rapporter. Dette her er en ganske impulsiv president som bestemmer seg for å tweete litt på natta. Så det er jo litt sånn Trumpsk over det hele, til hvordan Bukele forholder seg til sosiale medier. Så ved å følge Bukele sin Twitter, så når det kommer til sånne detaljerte tall og sånn, så vil det vite nesten like mye som det er. Vet du om myndighetene har noen strategier når det gjelder mining? Det er jo et veldig spennende spørsmål. For det har blitt snakket om at man skal drive Bitcoin mining med energi fra vulkaner. Og igjen, det høres jo med en gang så høres det. Altså, hallo, det høres jo helt sjukt ut, ikke sant? Vi var faktisk på en vulkan i går, på en liten søndagsekskursjon. Det er fremdeles litt... Bukele har jo annonsert planene der, at man skal drive med mining med sånn geotermisk vulkanenergi. I sånn god eller salvadoriansk stil, så er det fremdeles uklart nøyaktig hvilken vulkan det snakker om. Det er fremdeles uklart nøyaktig når dette skal skje. Det er uklart hva som har skjedd allerede. Men det er relativt få vulkaner i dette landet her. Altså det er på en måte vulkaner er... Det er et lite land, så... den vulkanen vi valgte går... Vi hørte fra de salvadorianerne vi reiste litt med at det var på en måte en av to mulige kandidater for Bitcoin mining med vulkansk energi. Så det er veldig spennende da. Vi tittet ned i den vulkanen der, og der var det en sånn der sydende, boblende svovelsjø som ikke så helt god ut. Men jeg er sikker på at det er fryktelig mye geotermisk energi å høste ved å grave litt ned i den skorpa der. Så det må jo... få nærmest inderlig håpende at de klarer å stable på plass denne vulkanmeiningen sin, for det er jo ytterst spennende. For du kan jo si et par ord om det også, da. Hva er det som gjør at den vulkanmeiningen er interessant, og det er også det at utover på en måte det kule ved det. Det interessante ved det er jo at strømproduksjon er vanskelig. Strømproduksjon, når du produserer strøm, så må du konsumere det på nøyaktig samme sted. Selv Salvador har masse geotermisk energi tilgjengelig gjennom disse vulkanene sine, men de bruker ingen geotermisk energi i dag i liksom strømmiksen sin. De har mye hydrokraft her nede, altså vannkraft. De er jo like på Norge et land med høye fjell, altså det tar cirka halvannen time å kjøre fra stedet vi er nå til denne vulkanen. Denne vulkanen er 2400 meter høy,
og nå vi ved havnivå, det kan du kjøre på en annen time. Så det jo enda mer kupert enn Norge, sånn sett. Så de har mye vannkraft, da. Og så importerer de en del strøm. Og hvis du har all den geotermiske kraften, hvorfor brukes den ikke? Det fordi du har ikke infrastrukturen for å produsere kraften der hvor kraftskildene og så transportere dette her over enten strømnettverk, eller lagre de batterier, eller hva det skal være. Det koster masse penger, og du taper masse strøm underveis. Du har masse geotermisk energi i disse vulkanene, så det ikke er økonomisk lønnsomt å benytte seg av, fordi ingen bor jo på vulkanene. Denne vulkanen vi var på i går, vi måtte gå et par timer på den parkerte bilen, og det var liksom, da var vi jo inne i bussen, ikke sant? Det var ingen som bodde der. Det er veldig kult om man da kan ta den energisiden hvor det ikke er folk, og mine bitcoin. For da har du en sånn forbruker av denne strømmen som alltid kan komme og på en måte skupe på all denne billige, effektive strømmen. Du får håpe at de klarer denne vulkanmeiningen. Det hadde vært gysende kult å komme tilbake om noen år og se at det står rigget opp et kraftverk nede i Lia eller et eller annet. Ja, det vel det jeg har fått til noen spørsmål så langt. Hvis du har noe med seg, så skal du også få lov til å bare skyte her. Skyte her går det så mange spørsmål du måtte ha. Ja, hva et nytt spørsmål her? Det kommer det til, vet du. Ja. Forslag til hvor man kan lære mer ut fra en Lightning Network. Og hva dine favorittkilder til Bitcoin nytt podcast eller lignende? Jeg vil jo nesten, jeg en veldig stor tilhenger av learning by doing. Det det som liksom gøy med Bitcoin også, at det det er så mye praktiske øvelser man kan gjøre. Så jeg vil på en måte starte med å laste ned en Lightning-app på telefonen. Jeg kan anbefale en app som heter Moon, M-U-U-N, som er en sånn en disse appene hvor du selv kontrollerer de private nøklene. Det finnes også en del andre Lightning-apper som er kanskje enda lettere å bruke, men de er da flere av de er da hvor du ikke sitter på nøklene selv. Jeg har startet med en sånn Moon, og så kan man også på litt sikt hvis man har prøvd seg med det å sende penger og mottale penger, så kan man kanskje prøve å kjøre sin egen Lightning node. Men så kommer du å snakke om noe selv om nodeutsveien. Var det så vidt inne på det, men jeg har ikke snakket så mye ikke om Lightning node. Nei, sånne noder på Bitcoin-nettverket, det kan enten være en Bitcoin-node eller Lightning-node. Det er små maskiner som du kjører, enten du kan kjøre den hjemme i stua di, eller du kan leie deg en server en plass. Men for de som litt mer teknisk orienterte, så er det en ganske morsom teknisk utfordring å enten prøve å bygge en hjemme, eller leie en server, personlig så leie en server, for da synes jeg er lettest. Men i hvert fall da, måtte installere en Lightning-node selv, og koble den opp på telefonen sin, og det er sånn veldig sånn fin praktisk øvelse som tar deg på en ganske lang på en sånn reise der. Ja, når det kommer til podcaster, det er mye, mye bra Bitcoin-podcaster. Personlig så hører jeg på Peter McCormack med What Bitcoin Did. Det synes jeg er veldig fint. Jeg hører på Stefan Rivera Show. Det synes jeg er veldig god der. Begge de to er podcastene som er sterk Bitcoin-fokus, og ikke så mye bandikretolute. Det er jo personlig det jeg interesserer meg for. Så er det den What Bitcoin Did. Det er veldig fint. Den forutsetter null forkunnskaper om noe særlig egentlig. Kan du få til stemme til mora di også, hvis hun vil lære mer. Og så er Stefan Rivera sin podcast, det er gjerne litt mer teknisk, på en måte litt lenger ned i kurra. Samtidig også presentert på veldig greit vis. Altså. Og så vil jeg også spørre slå slag på Twitter. Så mye av den informasjonen jeg har om Bitcoin kommer rett av Twitter. Så mye interessante diskusjoner, og så mye interessante meninger, og du kan se, ikke minst kan du se eksperter holde interessante diskusjoner seg imellom, ikke sant, du kan se det som internasjonale stjerner og alt mulig rart, og det jeg kan nesten ikke snakke varmt nok om Twitter. Får jeg på et forslag om jeg kan skrive ned i chatten dette navnene, det er da Stefan Rivera Show med Peter McCormack. Kan det være at jeg skrev Stefan feil, eller husker den der Stefan med PH eller Stefan med F, men da får du å... Jeg tror det er rett, men vi finner det i hvert fall. Vi skal også lage en liste av... Vi har jo en pensumliste, men vi skal også lage en liste av aktuelle ressurser. Bøker, podcast, ja, nettressurser. Ja. Der er det også en norsk Bitcoin-podcast, som dessverre det er ganske lenge siden jeg har lagt ut nye episoder nå, den heter Bitcoin-snakk. Hvis dere ikke er lei av å høre meg snakke allerede, så kan dere i hvert fall gå inn på Bitcoin snakk, og der er det blant annet en episode med meg. Da kan dere høre stemmen min chattere enda litt mer om Bitcoin.
Ja, men den fin da, fordi du tek jo opp en del grunnleggende bitcoin ting da, så jeg anbefaler absolutt den. Ja. Så vi ser her. Du bitcoin maxi? Hva tenker du om altcoins? Ja, dette maxi-begrepet ofte litt vanskelig å definere da, men på en eller annen måte, altså jeg den personen, bitcoin den eneste eneste kryptovaluta jeg eier, den eneste kryptovaluta jeg interesserer meg for, sånn strengt tatt. Jeg har jo også Ethereum, må jeg måtte innrømme det, at Ethereum har også vist seg de siste årene å gjøre mye kult for alle, med desentraliserte børser og DeFi og den slags. Man ser det kanskje særlig på bare at på Ethereum-nettverket betales det mye mer i avgifter enn det på Bitcoin-nettverket, og det jo i min bok det på en måte en hedersbetegnelse til Ethereum, for det viser at folk villige til å betale for den tjenesten de får fra Ethereum. Så der skal jeg være såpass raus og si at jeg ser at Ethereum også har noe for seg, men det på en måte litt annet enn Bitcoin, ikke sant? Bitcoin globalt monetært nettverk og helt trygge, stabile, harde penger. Ethereum noe annet, og det på en måte det greit det, at Ethereum noe annet, og sånn, det den første jeg interesserer meg for. Så det på en måte ja, Bitcoin Maxi, ja, kanskje, ja, jeg vil det. Det i hvert fall der på en måte min kunnskap og interesse ligger da. Ja. Å si at vi har kommet til klokka 1:07, og jeg har rett og slett et annet møte jeg må løpe igjen. Det sånn der klemme inn ting på morgenkvisten her, mens det er sånn skapelig tid i Norge. Jeg vil si tusen takk, Torkel, for at du stilte opp. Dette var jo ja, dette var en høydare, rett og slett, å få direkte rapport. Så liker jeg jo også godt, jeg føler det jo helt når du har den avventende positive holdningen og ikke blind for problematiske sider ved dette. Sant? Og det viktig at ikke vi blir slik blinde entusiaster og ser at ja, for det en del skjer i sjøen. Det et dristig eksperiment, og stilen til Bukele kan absolutt og bør diskuteres. Sant? Det ikke demokrati, slik som vi forbinder med ordet demokrati. Så det flere ting her. Voldsomt bra at vi hadde med oss i... Og så det jo totalt sett også spennende, da. Det jo da. Men yes, veldig hyggelig å være her. Takk for invitasjonen. Kjempeflott. Kos dere videre, så snakkes vi senere, vet du. Og du får kose deg du også, da tviler jeg ikke på at du gjør det. Ja. Takk, takk. Takk skal du ha. Yes. Ha det. Og takk til alle de andre. Og så blir dette lagt ut også for de som ikke hadde mulighet til å følge med. Og så rekner jeg med, vi skal også legge det ut på YouTube, så sant Torkel ikke har noe mot det, da tviler vi på. Men da ser vi jo. Flott. Da snakkes vi igjen på fredag. Takk for i dag.